Dette er en av de virkelig klassiske danske rettene, og det er veldig godt. Og her lager man kjøttkaker eller kjøttboller, eller frikadeller som danskene sier, med en blanding av svin og kalv. Så lager man en farse av dette, og her viser jeg hvordan man gjør det med å blande inn melk og deretter krydder, løk, og så skal dette så i kjøleskapet. Og den letteste måten å forme det, de sier at en frikadelle skal stekes på tre sider, hvis den skal være helt perfekt. Men lag de avlange og stek de i en blanding mellom smør og olje. Legg de over et brett og stek de ferdig i ovnen. Server med brun saus, rødkål, ripsgelé og poteter.